I dette konditori, dette. Kakene. Størst. I. Min restaurant. Er. Servitørene. Snillest. Fisken på det. Fisken. På denne restauranten. Er saltest. Restauranten har en. Restauranten. Har. En. Kokk. I denne restauranten. Denne. Restauranten. Suppen. Saltest. Moren min er kokk. Moren min er kokk. Er kokk. En kokk, en kokk elsker. Elsk mat. Pommes frien er saltest. Frien er saltest. Hvor mye koster salaten? Hun er kjæresten til. Hun er kjæresten til en av vennene mine. Hvem spiser sitronen? Jeg liker smørbrød.